Tenk du noen ganger på meg når du er med han? Når du er med din mann? Det er barland. Du blir ikke lykkelig med han. Jeg kan love deg, du vil bli lykkelig med meg. Kom igjen, du er min sjelevenn. Jeg må da ha være der du spørre, sier hvem du er. Jeg greier ikke å la være. Hver gang du gjør som du gjør, det er mulig at du er frisør. Du får meg til å smile, du får meg til å le, du vet. Er det mulig å være så betalt som noen? Hun regjerer på tronen. Samme bare snur meg, ser jeg alltid deg. Du er en engel forkledd i vanlige klær, for å skjule hvem du engler. Jeg liker deg nå, jeg liker deg før, jeg vil like deg til jeg dør. Men det går bra, det er deg jeg vil ha. Jeg kikker opp, jeg kikker til siden, jeg kikker ned, og ja, det er aldri deg bare se. Du vakre jente, ja, jeg går min egen vei og møter deg bare en personlig seier. Ja, du har meg, men jeg har ikke deg. Vil dette noen gang se? Det er det nå med, for lenge må jeg vente på den jente. Hun er nummer én, det er argument. Jeg elsker deg.